Først skal vi ta en titt på ukas viktigste saker. Arrangørene av årets Birkebeinerrenn angrer på at de lot Linni Meister gå ut først. Etter at Jens Stoltenberg fikk bygget den nye statsministerboligen, er det flere som vil ha ny bolig på statens bekostning. Denne uken ble det kjent at Linn Skåber tar en pause fra Nytt på Nytt. Gordon Brown skjønner ikke hvor det har blitt av julekortene som har hengt på kjøleskapet siden julaften. Det skal nå bli lettere å kjenne igjen utro ektemenn. Våre to gjester fra Nord-Norge hadde ingen enkel vei hit til Oslo og Nytt på Nytt. Det er en grunn til at kvinnelige tyrefektere tjener mindre enn sine mannlige kolleger. I mange barnehager glemmer personalet å sette frem nok drikke til barna. Ikke alle klarte å bestemme seg for om de skulle tilbringe påsken på fjellet eller ved sjøen. De daglige løpeturene til Joshua French blir stadig lengre. Dronning Margrethe av Danmark overnattet nylig på en av turistforeningens hytter. Arne Scheie var og så lyn sist søndag. Steinerskolebarn får også lov til å plukke med seg en pose med smågodt til lørdagskvelden. Artistene som skal representere Romania i Melodi Grand Prix har allerede ankommet Oslo. NSB-sjef Einar Enger tar seg av og til en tur til Oslo S. En mann som ingen har sett siden forrige høst ble nylig funnet langt inne i Amazonasjungelen. Angrende eks-alpinist trygler nå om å få komme tilbake på alpinlandslaget. Asylsøkere uten oppholdstillatelse blir stadig mer utspekulerte. Fremskrittspartiet har fått nytt partikontor. Prinsesse Madde er lei av Jonas og er nå på jakt etter en ordentlig prins. Forrige søndag fikk vi endelig se litt ekte skuespillerkunst i en norsk TV-serie. President George Washington måtte i dag beklage at han ikke leverte tilbake de to bøkene i 1789. En ny sikkerhetsglipp førte denne uken til at enda flere fikk vite hvor regjeringens hemmelige krigshovedkvarter ligger. Da president Medvedev var på besøk, fikk han selvfølgelig vite alt om bruddet mellom prinsesse Madeleine og Jonas. Det er vår, og flere av våre farligste rovdyr våkner nå opp fra dvalen. På mandag husket plutselig Mette Marit at Louis Vuitton-butikken i Akersgata hadde fått inn et nytt parti med vesker. Det er lett å se på folk man treffer om de har mageknip eller ikke. Kongen fikk denne uken spørsmål om hvem han tror vil prøve å sjekke opp prinsesse Madeleine. Linn Skåber har endelig fått tak i en mann. Mange bønder har klart å lure til seg ekstra barnetrygd. En samler kjøpte denne uken melketennene til Geir Lie Balla. I dag fikk også en svenske hoppe i den nye Holmenkollbakken. Til slutt vil jeg oppfordre alle til å gå inn på nrk.no og løse vår nyhetsquiz. Eventuelt gjøre som Russland og Norge og vente 40 år. Ha en riktig god kveld.